Hei sammen og sammen, hjertelig velkommen til en review av treningspakka som kom på tirsdag. Her så har jeg bygget et testhjem til dere, sånn at dere kan se hva som kom i pakka. I den pakka her så kom det en sofa, den elsker jeg så ekstremt. Altså det, den var bare så enkel, men allikevel så veldig fin. Og som du ser så kommer den også I veldig mange forskjellige farger. Det kom også noen bilder som kom I veldig mange forskjellige varianter. Videre så kom jo det tre nye lamper, og de bare helt fantastiske! Altså, de har rett og slett bare savnet I spillet her. Det som CC rett og slett, bare at jeg liker ikke CC, så for meg så var det her egentlig bare gull verdt. I den pakka her så kom det også en ny dør, og den synes jeg egentlig var litt kul. Pluss at det kom to nye sånne tapeter som du kan male veggene med. De synes jeg også var veldig kule. Her ser du da den første. Den blomstertingen her, den synes jeg egentlig var litt stilig. Og videre så kom jo det to sånne residebord som man kan ha inntil en vegg. Jeg likte egentlig veldig godt bredda på de bordene der. Det kom noen nye speil. Og det som litt kult med de at altså det som veggpynt, som du ser der, så ser du speilbildet, men du kan ikke bruke de som speil dessverre. De kommer da I mange forskjellige varianter, så du kan da mikse litt med de. Det kom også en ny bokhylle, som var egentlig veldig sånn strømlinjeformet og enkel. Veldig sånn minimalistisk, rett og slett. Det bordet her synes jeg egentlig bare var helt fantastisk kult. Og de stolene også, de var helt råtøffe. Altså, det sånn, det var så enkelt. Det det som egentlig fenget meg med de stolene her. Som du ser da, så det veldig enkle som sagt. Da går vi videre til neste rom, og der jo da treningselementene som kom med. Og her jo da den tredemølle klatretingen, jeg litt usikker på hva du kalte den. Det kom også en ny sånn vektmaskin og en ny tredemølle. Jeg kan vise den tredemølle-klatretingen etterpå. Det kom også noen nye sånne lys som ser ut som sånne klatresteiner. Det synes jeg veldig kult. Og så var det da en ny stol som veldig enkel, men stilig. Og så det også et nytt sånn sidebord. Den siste veggpynten som kom, den var den her som jeg viser nå. Som du ser så kommer den I veldig mange forskjellige farger, så du kan skape litt forskjellige uttrykk. Og jeg vet ikke helt om jeg nevnte at det kom nye vinduer I sted, men det gjorde det I hvert fall. Det kom to forskjellige vinduer som kan få litt forskjellige farger på dem. Og det som så fint at de går I stil med døra, så det var egentlig litt kult. Og så det også noen litt enklere vinduer, men de går da på bare høye vegger. Så det litt viktig å tenke over på det. Her ser du jo den siste veggmalingen som kom. Den litt mer sånn murstein-aktig. Da vi da inne på badet med det som kom der. Og den dusjen her synes jeg egentlig var litt stilig. Den var litt sånn skandinavisk og enkel. Treverk jo stikkord på baderomstingene. Det kom også et nytt badekar som man kan ha I hjørnet. Og det sånn der du kan henge håndklær på. Vasken her synes jeg egentlig var litt stilig. Den var veldig enkel, ikke noe dildal på den. Det likte jeg egentlig veldig godt da. Doen, den var egentlig også veldig, veldig minimalistisk og strømlinjeformet. Jeg likte egentlig veldig godt den som jeg valgte på slutten her. Det kom også en ny sånn hylle som man kan ha ting på, og som du ser da, så det litt forskjellige uttrykk som man kan få til med dem. Det jeg egentlig likte veldig godt var det speilet her. Jeg skal ta den ut på utsida sånn at du får sett litt nærmere på den. Men som du ser her inne så den, også du kan se fra begge sider. Det var egentlig litt stilig. Om du får brukt begge sider, det jeg litt usikker på, for jeg har ikke fått testet den ut enda. Og så kom det to tepper, som jeg glemte å vise. Det var da det avlønnet her, som kommer I mange forskjellige farger. Og så var det da det teppet under bordet på spisestua. Det synes jeg egentlig var skikkelig stilig, så du får egentlig veldig mye forskjellige uttrykk med den også.
Det egentlig det jeg likte veldig godt med den pakka her, at du får gjort så veldig mye med det som kommer. Og som du ser her nå, som jeg da forstørret da, så ble det da på en måte et helt annet teppe. Da skal vi teste ut den tredjemølla der, altså den du klatrer på. De har jo ikke noe særlig med erfaring helt enda, så vi får ikke testa ut den der flammegreien som kom på. Så som du ser her nå, så jo den egentlig veldig enkel for stemmen å bruke. Altså det jo litt utfordring for de i starten. Og det jeg fant ut med den tredjemølla her, at det ikke noe egen skill for den tredjemølla. Men det en sånn gjemt ferdighet, sånn som for eksempel når du spiser med spisepinner som kom med liv i byen. Som du ser der nå, så får du den bare fysiske ferdigheter. Så den blir jo litt bedre etter hvert, som du ser her. Jeg får jo ikke gjort den der enda, fordi det for vanskelig for simmen min akkurat nå. Så etter hvert som simmen da blir bedre på klatring, så klarer du da litt mer utfordrende klatreteknikker. I den pakka her også, så kom det jo litt ting i KAS, også Create a Sim. Men det var ikke så veldig mye, så det virker som at de har fokusert på byggemodus og levemodus, fordi den tredjemølle klatretingen der, det jo det de har markedsført mest med. Min mening om pakka at det definitivt verdt et kjøp. Jeg synes at det var, du får egentlig veldig mye for pengene. Den koster bare 89 kroner, det bare en stashpakke, så ikke bli lei deg hvis du forventer mer. Men for de som som meg, som ikke så veldig glad i å bruke nedlastbart innhold, som for eksempel da CC, vil finne en veldig stor nytte i den her. I hvert fall hvis dere har stilen som jeg har, den litt minimalistiske strømlinjeformen av stilen. Så jeg gir absolutt en tommel opp til den pakka her, og hvem vet, kanskje kommer det en giveaway på den her når vi nå har 100 subscribere. Vi nærmer oss veldig der. Da gjenstår det vel egentlig bare å takke for meg, og takk for at du så på min review av den pakka her. Ha det bra, og ha en riktig fin helg!